Ensjø Aktuell Informasjon har tatt turen opp til et litt avsidesliggende sted på Alhovin og Ensjø-området. Og her ligger den for noen kanskje ukjente Furuskogen. Ja, du hørte riktig. Her oppe på Alhovin-området, mellom Valle Borettslag og Alhovin skøytestadion, ligger det faktisk en stor furuskog. Du var kanskje ikke klar over det, men det er du klar over nå. Her er det flere hundre furutrær som er plantet for lenge siden, og som utgjør et form for skog- og parklignende område. Her er det ganske trivelig å oppholde seg. Du hører fuglekvitrer, og liksom naturen tar liksom en liten bit av området. Det går flere turstier kryss og tvers i området. Det er mulig å finne veien hit hvis man vil, men det er en liten omvei i forhold til de vanlige oppgåtte turveier og gangveier som er rundt her. Men det er verdt turen altså. Det er litt artig og fint å se på. Og det er ikke noe å si på fuglelivet heller. Da hører man jo fugler kvitre og lage liv i skogen. Og her ser det ut som det er en svær haug med trost som jager noen kråker og skjærer som har forvillet seg inn i et område. Kanskje denne trosten hekker. Nå blir det jo et ordentlig lurveleven. Og akkurat i bildet nå så ser vi hvordan, et trostereir ser ut. Det holder til i et av disse furutrærne da. Det er verdt å ta turen innom her hvis du har litt tid og bare vil gå gjennom dette området og nyte og slappe av og se furuskog. Det finnes jo ikke så mange andre steder i området her vi bor. Dette er en unik mulighet til å ta turen innom. Den er ikke unik, den kommer til å være her kjempelenge denne her altså, men det er i hvert fall en furuskog som er tilgjengelig for folket i området.